在倒杯茶呀？来了。这是哪里的？Och så får ni det brukernamn och passord där. Så när du kan ta mig upp hit och så kan ni sitta här uppe. Icke brukernamn och passord, men om du ser en expert och engelsk och norsk jobbar du med. Ja. Det är arabisk, nej, det har jag never lärt mig. Men jag har översatt från engelsk till norsk och lite från fransk till norsk. Ja. Och som helt lärare och jobbar på Kongsbacken, den stora vildegående skolan som ligger på backen här. Och jag har norsk som fag och tysk. Så visst är det någon av dem som har tysk så kan jag i alla fall hjälpa med det. Men ellers så har jag ju jobbat en god del med dikt. Så det är på deras språk. Kanske är det någon ord som ikke dere har i deres språk, men hvor dere kanskje må bruke mange ord. Det gjelder ingen til det diktet, så får du et bilde i hodet, ikke sant? Når man pynter, ikke sant, i et hus, tenk deg et stort bilde. Hvor mange du hadde, hva var ditt? Slik at andre folk som kan amarisk skjønner. Og jeg kan stå der og ikke skjønne noe amarisk, men det blir veldig fast. Akkurat. Tenning på ja, for eksempel. Ja. Jag står inte där, men vi gör sånt. Ja. Går det bra? Men du må... Ja. Thai, kurdisk, arabisk, persisk, alle de her språkene. Hvis ellers så blir vi rett og slett bare å plukke ut. For hvis de skal spille her, så blir det håpløst at folk skal rekke opp handa. Altså. Til trygghet heter den, og den ble lansert på biblioteket i forrige uke. De får hver sin bok av Akash. Og så får de elever på voksenopplæringen som skrev egne dikt. Og inni her så står det jo navn på alle de til Thai. Samme prosjektet som dere har, og så er det dikt som elever på voksenopplæring har skrevet. Tove og Ragna, tusen millioner takk. Tusen takk. Du får ikke gå hjem ennå. Nei. Ja, sånn er Helle. Dere kan få en bøtt hvis dere vil ha. Ser du hva det er? Det er biblioteket. Det er biblioteket som er disse her i lyseblå. Vær så god. Takk skal du ha. Takk skal du ha, og takk skal du ha. Vær så god, det er bare sånn. Nei, det er viske ut etter hvert før du begynner med tusjen. Så det er litt vanskelig fordi noen ord som vi finner ikke på thai.
så det blir litt vanskelig for meg, men det klarer det så godt også. Det var kjempegøy å jobbe sammen med andre. Jeg har oversett et dikt fra norsk til amharisk. Det er litt vanskelig å oversette dikt fra andre språk til våre morsmål, fordi de har forskjellige lyd, og så tempo, og så alt, og så grammatikken. Så på norsk, så når du sier han eller hun, så du sier bare din, ikke sant? Men på våre morsmål er det sånn, han og hun, din når du sier din, og så det er forskjellig for gutter og jenter. Det er forskjellig. Jeg synes det har vært veldig morsomt, fordi det er så mange ivrige elever fra voksenopplæringen som har gjort sitt beste for å oversette disse diktene og forstå diktene på norsk og klare å gjengi stemningen på sitt eget språk. Så jeg har syntes det har vært veldig artig. Det er vanskelig fordi det er dikt, og da er det ofte en stemning og en veldig presis mening som skal gjengis. Så det er ofte sånn at man må finne egne ord for å få sagt det samme. For en ren, rett oversettelse blir ikke riktig på en måte. Men samtidig så tror jeg at mitt inntrykk er at elevene fikk en opplevelse av diktene. Og det satte dem i gang og gjorde at de fikk lyst til å skrive så godt som mulig. Målsettingen er jo at elevene på voksenopplæringen skal kunne få lov til å vise at de kan veldig, veldig mye. Og at de kan få vist det til alle som bor i Tromsø. Og derfor så synes vi det er så fint når de kan komme hit og lage en utstilling hvor de kan bruke sine egne morsmål og sine egne ressurser. Det er mer enn morsomt. Det er interessant, det er hyggelig, det er veldig inspirerende for oss som er med og hjelper til. Og det er berikende, vil jeg si. Ja. Det er ordentlig artig. Så vi mangler en, han mener at vi skal ha en spark der oppe, han ikke gjør det. Ja, men det er egentlig sier han rett for oss. Ja, for en del sånn, ja. Mustafa, du har funnet feil, ja. Det ser jeg på deg. Ja. Alt var snøen som smeltet på pannen din. Det var ikke så vanskelig når sjefen klarte å lese det. Nei, det er ikke sant. Nei, men tenk på alle som er i parlamentarisk. Og så leser de oversettet sånn, så sier de kanskje, å ja. Ja, takk.